Hei, dette er Vibeke Bjarnø. Jeg skal nå vise et eksempel på hvordan man kan bruke programmet Fotostory til å lage en enkel digital historiefortelling. Jeg har da startet programmet, kommer rett inn i veiviseren. Første jeg må gjøre er å velge at jeg skal starte en ny historie. Jeg trykker så på neste, og får da muligheten til å importere bilder. Her er bildene som jeg ønsker å lage en digital historiefortelling av. Tar de med tilbake igjen til programmet. Så ser vi her at to av bildene har svarte kantlinjer. Det vil jeg ikke ha. Da har man en funksjon her hvor man kan fjerne svarte kantlinjer. Jeg får muligheten til å velge akkurat hvor i bildet jeg vil at den skal kuttes. Jeg tar det der. Klikker på ja. Og ordner programbildet, så kommer neste med svart kantlinje. Vi også har litt lenger ned sånn. Klikker ja. Da får vi beskjed om at alle svarte kantlinjer er tatt bort. Vi ser også her nede på bildelinja at ingen har svarte kanter. Her ligger de ulike bildene. Det er mange muligheter her. Har man bilder med røde øyer, kan man fjerne. Man kan snu de rundt, rotere de etter behov. Man kan gå inn og stille nyanser, redigere ett og ett, og så videre. Jeg gjør ikke det nå. Jeg går videre i veiviseren. Her er muligheten til å for eksempel legge inn tekst. Da har jeg markert det første bildet, da kommer teksten på det. Marked i Vietnam. Kanskje jeg vil ha den teksten i en annen farge, da gjør man akkurat som i tekstbehandleren. Jeg velger nå hvit for eksempel. Jeg vil også kunne tenke meg å ha den litt lenger ned på bildet. Ja, der er jeg fornøyd. Også muligheter her til å velge ulike effekter og forskjellige ting, for eksempel svart-hvit bilde og så videre. Jeg gjør ikke noe mer med de bildene her nå, men jeg velger neste. Da kommer jeg til at jeg for eksempel kan ta og lese inn en lydfil. Her kan jeg skrive notater for det jeg skal skrive, eller si, men det gjør ikke det akkurat nå. Jeg trykker her for å gjøre opptak. Dette er fra ulike markeder i Ho Chi Minh City. Jeg klikker på stopp. Vi ser da at jeg har fått en liten snakkeboble her. Jeg kan gå og høre på lyda eller forhåndsvis og så videre. Men jeg skal jo bare vise eksempel nå, så jeg lar det være sånn. Jeg går neste steg, og her kan jeg velge å legge til musikk. Det kan bli litt mye med både prat og musikk, så jeg kanskje velger at musikken går på fra andre bilder her. Har man musikk man har opphavsrettager til eller lov å bruke, kan man velge fra det man har lagret på sin egen enhet. Det har ikke jeg nå, så jeg oppretter musikk som ligger inne i programmet. Her kan jeg velge ulikt, for eksempel jeg velger trekkspill nå. Romantisk kanskje. Jeg lytter. Ja, kanskje var tatt litt lavere intensitet, kanskje litt langsommere, altså man kan stille på mye ulikt her. Jeg prøver igjen. Ja. Jeg er fornøyd med det. Trykker på OK. Da ser man at her er praten vi tok opp i stad, snakkebobla. Musikken begynner på bilde 2 og går ut her til siste bilde. Jeg klikker så på neste. Og her er det veldig viktig at man gjør to ting. Man lagrer prosjektet slik at man har prosjektfila som får et filenavn med WP3, slik at man kan endre på historien i ettertid. Det er viktig hvis man vil redigere på den. Og så i tillegg så må man lagre en fil som gjør at man kan spille den av på datamaskin, på YouTube, ulike steder. Da velger jeg her sånn den øverste, lagre for avspilling på datamaskin. Jeg legger inn et filnavn. At jeg vet hvor det lagres, og klikker på neste, så genereres da denne videoen. Det tar litt tid.
Ser at den har kommet til musikk i trinn 2. Det tar litt tid selvfølgelig med musikk. Nå mikser den lyden, og så genererer den videoen. Når den er generert, så kan vi spille den av. Her ser vi at vi får muligheten til å vise historien, og vi kan gjøre det.